Du er ikke tjukk, ja. Du er ikke tynn, tynn. Det har aldri vært. Men du er jo tjukk, da. Nei, du er ikke tjukk. Jeg på ferie. Ja, det ser jeg. Vi har alle en drøm om den perfekte sommerferien, men den blir ikke alltid som forventet. Er det en lukt der som er... Det gjorde du, Don. Det er det. Mm-hmm. Må bare tømme og vaske den i morgen. En humoristisk dramaserie med et stjernelag av norske skuespillere. Tante Britt! Tror jeg kan få prøve den... Neste sommer, premiere søndag 21.30 på TV Norge.